Twilight. Beklager at jeg plager deg på lærerværelset. Går det greit å ha fravær? Mm, du kan ta det igjen i morgen. Bare at jeg blir borte i en uke. En uke? Og midt i semesteret? Er alt i orden, Smulder? Ikke egentlig. Broren min har hatt det vanskelig etter at jeg reiste bort. Jeg vil dra hjem og hilse på. Han er en skikkelig fin fyr, og de andre dragene kan være litt guffne. Sa du fin fyr og drag i sammensetning? Ja, han minner litt om deg, Spike. Så leit å høre om broren din, Smulder. Men det er veldig langt å reise til Drageland helt alene. Og jeg liker ikke at det blir så mye fravær. Hei! Hva med nå har du som et skoleprosjekt? Liksom som en godhetsekskursjon. Jeg kan bli med! Takk! Drageherskeren er litt opptatt med sine egne problemer når det er klekketid for babydragene. Klekketid for babydrager? Åh, alle de søte små snutene som stikker ut av de nusselige små eggene. Bittesmå halestumper. Kan jeg bli med? Vel, du er den perfekte ponyen til å lede en godhetsekskursjon. Greit. Men jeg forventer en grundig rapport når du kommer igjen. Hvor mange sider? Jeg snakket til Fluttershy. Dette høres fascinerende ut, da. My little pony, my little pony. Vennskap er ren magi. Tøff på utsiden. Ok, jeg har laget en liste over alt som muntrer meg opp når jeg er trist. Så hvis broren din er som meg, så vil han elske det. Hva skal vi gjøre først? Smilesangen, delesirkel eller lage vennskapsarmbånd? Jeg er ikke sikker på om det er sånne ting broren min kommer til å like. Greit, så hva er det som gjør broren din glad? Bare at Spike og jeg aksepterer han for den han er. Det vil bety masse. Drager som verdsetter den følsomme siden. Jeg har det! Musikaler! Ja, nei, godt forsøk. For en interessant lukt. Stinkende svovel. Skarpe steiner under klørene. Det er fint å være hjemme. Jeg gleder meg sånn til å treffe broren din. Vi kommer til å bli bestevenner, jeg bare vet det. Han pleier å være her i nærheten. Jeg skal prøve å finne den. Spike, er det greit om jeg titter på de søte små babyeggene? Ja, så klart. Jeg blir her og gjør ferdig koseteppet. Det blir som en god klem hver gang broren til Smulder pakker seg inn i det. Han kommer nok til å elske det, Spike. Du store! God morgen, lille venn. Jeg har reist langt for å treffe deg. Vet du at det er en hel stor verden som venter på å hilse på? Gjør du? Gjør du det? Det kan ikke svare deg. Det er et egg. Dragehersker Ember, så godt å se deg. Godt å se deg også. Hvilken er du igjen? Hun med festene? Apple Dash? Eller er det hun bonske? Fluttershy. Den som elsker skapninger. Er alle disse dine? Hva? Nei, ingen er mine. Å passe på eggene er bare en del av en dragehersker's glamorøse livsstil. Jeg synes det høres herlig ut. Ja, kanskje du kan hjelpe? Ja, gjerne! Bare si hva jeg skal gjøre. Jeg vet ikke. Det er første gang jeg gjør det her. Far var ikke så god til å dele dragehersker-info. Det er en brenn eller bli brent jobb. Vel, jeg er sikker på at du er flink. Ikke egentlig. Eggene skulle ha klekka nå, men det er ikke en sprekk å se. Nei. Kanskje de er ensomme? Ikke vær redde. Tante Fluttershy er her, og drageherskeren og jeg skal gjøre alt vi kan for å ønske dere velkommen til verden. Skal vi? Åssen? Jeg har ingen anelse. Det her er fine saker. Oi! Neimen, er ikke vår lille ponyvenn Spike? Det er Equestrias offisielle vennskapsambassadør i Drageland for deg. Og jeg er ikke liten. Jeg har skiftet ham. Se. Småen av vinger. Jeg er så imponert. Nei, hva er det der for noe, da? Ikke noe. Nei!
Ser ut som et babyteppe, synes jeg. Det er ikke et babyteppe. Det er et koseteppe. Har ponnivennene dine lagd det til deg av vennskap og sukkertøyet? Nei, jeg har lagd det. Og forresten, så er det mye vanskeligere å strikke enn du tror. Sjekk dette babyteppet her, da. Det er vanskeligere enn det ser ut. Koseteppe. Stakkars, vil du be din gråter? Å, bonna. Knakken knoa alt mulig. Gi meg det da, det er til vennen min. Kutt ut, hvem vet at lotteril er farlig? Den går da. Gjør det sånn. Garble? Smolder? Hvorfor er det du er her da? Hva skjer da, Tragera? Vi må vekk herfra før broren din dukker opp. Garble er ikke særlig snill mot følsomme drager. Men Garble er jo broren min. Er han? Er det greit for deg eller ponnygutten? Hjelp å trøste. Jeg har savnet deg. Vi har masse gøy å ta igjen. Det er ikke noe lava på skolen min. Lykke til med å få Garble klæra nå. Ja. Han har vært så rar etter at du dro, gjemmer seg, furter rundt. Gjør jeg det som er ikke? Åjo! Rolig nå. På Twilight skole har jeg lært at å rotte seg sammen mot andre er ikke så kult som du tror. Ponneskoen gjør jeg veik. Vil du finne ut om det stemmer? Helst ikke. Så, la oss teste lavaen. Hva sier dere? Du bør bli her, Reke. Lavaen kan ødelegge koseteppet. La småen få dilte med. Så har vi en dag vi kan dynke. Jeg avvarer deg en gang. Spike er vennen min. Bøller du med han, så bøller du med meg. Dessuten kom han hit for å være med deg, Garble. Så søt! Hvis du greier å gjøre drageting, Garble kan ha det gøy med nye vennen sin! Men jeg har ikke gøy, og vi er ikke venner! Bare overse dem, Gargar. Smolder, ikke si det! Det er greit å ha kjælenavn. Noen ganger kalles jeg Spiky Wikey. Seriøst, da? Innrømmer du det? Jeg nekter å være sammen med han. Gi henne en sjanse, Gargoyle. Dere har en masse til felles. Greit. Førstemann til lavagropen, da. Vent. Jeg synes du så at broren din var snill. Alle de tøffengreiene er bare en fasade. Egentlig er den en stor marshmallow. Vet ikke. Vel, kanskje en brent marshmallow. Swidd på utsida, men myk på innsida. Han trenger bare venner som setter pris på det. Som deg. Du har ikke ombestemt deg om å hjelpe meg med å muntre han opp, eller? Jeg? Nei! Ok, lavhopping. Akkurat som i gamle dager, eller hva, Gargar? Ja, akkurat som i gamle dager. Bortsett fra en liten irriterende ting. Første mann! Hopp uti, lavaen er herlig. Vet du, når jeg føler meg litt trist, så hjelper det å gjøre noe sammen, venn. Kanskje vi skal hoppe sammen? Spike, gikk det bra? Det må være noe som er verre enn å ha lava inne i nesa. Jeg vet bare ikke hva det er. Bomba! Ups! Svelgelava er mye verre! Min feil! Så levde de lykkelig alle sine dager. På tide å komme ut, små tasser. Kanskje jeg skal synge en sang? Jeg tror det vil få dem til å bli der inne. Drager liker ikke sånn kosegreier. Beklager. Du store, hvorfor rister eggene? Skal de endelig klekkes? Nei, de har gjort det kjempelenge. Det betyr sikkert noe, men det er sikkert ikke noe bra. Prøv denne. Sjokolade. Garantert å få alle i godt humør.
Jeg føler meg bedre allerede, ass. Jeg vet ikke med deg, men litt luftforandring får alltid smilet mitt frem. Jeg skal være snill, Drage. Noen ganger kan det å høre hva andre liker med deg få deg til å ha det bedre med deg selv. Jeg kan begynne. Spike, jeg synes det er veldig fint at du prøver å muntre opp Gargar. Takk, Smolder. Min tur. Jeg liker at du alltid lar alle skjønne hvordan du har det, Gargar. Det er bare Smolder. Hvorfor kaller meg det? Takk for at du sier hva du mener. Her kommer det mer varm lava! Ok, ny aktivitet. Hvem vil lage motivasjonsbrett? Hei, Garvel! Smolder! Se på meg! La meg vise dere hvordan det gjøres! Blir du med? Jeg tar det ene. Spike! Der er du jo! Hei, Fluttershy! Det er overraskende lett å gå seg bort her, selv om alt sammen bare er stein. Hvordan går det med babydragene? Eggene vil ikke klekkes. De driver bare og rister. Jeg begynner å tro at dragene er for redde til å komme ut. Jeg håpet du kunne hjelpe, hvis du ikke er for opptatt med å muntre opp Smolders bror. Jeg tror ikke det. Smolders bror er Garble. Det eneste som muntrer han opp, er å være slem mot meg. Hei, Spike! Gir opp å spille lavaball, eller? Unnskyld meg, men det er ikke et særlig snilt spill. Hytte! Traff deg nesten. Hold opp! Jeg mener, la vennen min være i fred, takk. Spike har reist helt hit for å muntre opp Garble. Det var veldig snilt av ham å gjøre. Trenger du oppmuntring? Hva er det, Garble? Har noen såret de søte små pølsene dine, eller? Nei! Jeg aner ikke hva en babler om. Det er Spike som kommer til å grine. Hei! Skal vi lavasurfe, eller hva? Ja. La oss være sammen med en ekte drage. Ikke en som vil være en pony. Skjønner du? Det nytter ikke. La meg se hva jeg kan gjøre med eggene. Så muntrer du opp, Garble. Han hører i hvert fall på deg. Bare vent, Garble. Nå har du med Fluttershy å gjøre. Og hun har vært vennlig hele sitt liv. Dikke, dikke, dikke. Dikke, dikke, dikke. Dikke, dikke, dikke. Dikke, dikke. Dikke, dikke. Hva driver du med? Spike! Hei, Amber! Skulle ikke du vært og gjort det du gjør på Twilight skole? Skulle ønske det. Det er en lang historie. Oi, disse eggene ser faktisk redde ut. Vent, skal ikke redene liksom være varme? Så klart. Det er en underjordisk lavasjø her. Det er derfor eggene legges her. Varmen klekker dem ut. Da er det noe galt. Jeg tror ikke eggene rister fordi de er redde. De er kalde. Du har rett. Men hva skjedde med lavaen? Jeg tror jeg vet det. Garble! Smolder! Er det noen her? Du store, er det bongotrommer? Ild, drage, spente, strenger. Føles som jeg bare henger. Åja, diggbart. Blodheit lava. Balla klava. Hæ? Balla kommer! Se! Jeg lurte på hvor lavaen kom fra. De tapper dem vel fra den underjordiske sjøen? Sett den steinen tilbake med en gang! Ja, drage hersker Embu. Hvor lenge har dere flyttet på disse steinene? En stund.
Det gjorde lavabassenget så deilig og varmt, liksom. Jaha, men den skal jo varme egga våre. Nå vil det ikke klekkes. Unnskyld, dragersker, Ember. Vi skal få lavaen tilbake. Kom igjen, lava. Kom igjen, da. Ikke slipp nå. Au, jeg fikk i øyet. Jeg tror ikke det der funker. Dragerenne kan ikke være det eneste varme stedet her omkring. Det må jo være et annet sted vi kan gjøre, ikke det? Vet du hvor skjøre de er, eller? Vi greier aldri å flytte på dem på en trygg måte. Åh, du! Du må få alle dragene til dragerennene. Vi må lage varme skjær. Hvorfor tror du at du kan snike deg rundt her, Pony? Snike? Ser ut som den eneste som sniker her er deg, Garble. Hvorfor sa du ikke at du er dikter? Nei, det som er ikke. Ord, rytme, kanskje rim, rartegnsetting. Høres ut som poesi for meg. Det går bra, Gargar. Fløttershøy synes ikke du er veik fordi du dikter. Ingen ekte venner ville synes det. Ja vel. Men jeg er ikke noen langhåret fjottete dikter, da. Jeg er en beatpoet, så jeg mener. Jeg er helt med, du. Å, nåde deg hvis du sladrer om det. Men hvorfor? Hvis jeg var dikter, hadde jeg hatt lyst til å dele diktene mine med alle. Jeg er den eneste Garble vil opptre for. Han har ikke skrivet noen ting etter at jeg dro. Det er derfor han har vært så trist. Jeg bare må skape. Men hvis de andre dragene hører at jeg liker de greiene her, så gjør de narr av meg for alltid. Er det derfor du plager Spike? Så de andre skal tro du er tøff? Hva? Har du plaget Spike? Bare når du ikke har sett på. Men hvis jeg ikke plager Spike, så plager de meg. Og han er jo en svekling, da. Du skal vite at Spike er sterkere enn du er. Når som helst. Saklig! Den lille muffinsbakende, teppekosende ponydragen. Den er ikke jeg å tro. For det første er det ikke noe i veien med å være pony. For det andre er ikke Spike redd for å være den han er. Samme hva du eller noen andre syns. Det er ekte styrke. Ikke som visse andre drager. Til å være en pony uten horn, så har jeg jammen et poeng. Jeg har lett over alt etter dere. Vi trenger hjelp. Kom nå! Jeg har beordret alle dragene til å varme egga, men de klekker fortsatt ikke. Jeg vet ikke hva mer vi kan gjøre. Vi kan ikke gi opp. Det må være noe vi kan gjøre. Hva med å pakke egga inn i kosetøpper? Ja, Pisa kan strikke noen skikkelig fort. Hei, pass opp! Den lotterien kan brenne noen. Brenne? Å, god idé, Spike & Wikey! Egg, kom. Spring ut i lyset. Bryt gjennom skall som fanger. Bryt løs. Utforsk. Fast. Mellom barken og veien. Frihet, kom. Følg nå med, se andre i øynene. Stå på ditt, på tro og ære. Vær som bare du kan være. Hva? Hæ? Latterillen er så varm at eggene klekker. Kom til lys. Stolt og glad. Åpne opp. Bang! Vær fri. Du greide det, Gargar. Du opptrådte foran andre drager. Og det var mega teit. Hva slags pingle skriver diktet? Helten i Drageland, nemlig
Ja, Garble redda egga våre fordi han er sterk nok til å være den han er, enten dere liker eller ikke. Før trodde jeg det var greit å gjøre narr av ulikheter. Men vennene mine har lært meg å hylle dem. Og fra nå av, i mitt kongerike, er det akkurat det vi skal gjøre. Og hvis du hadde giddet, kan du lære meg hvordan man skriver sånne dikt? Det var så kult. Ja, klart. Ikke noe problem. Jeg også! Jeg vil lære! Still deg i køa, godt fjørk. Jeg takk om alle sånne.